Da vi startet Nordic Dream, ønsket vi å tilby kundene våre en smartere og enklere måte å kjøpe ny seng på. Derfor utviklet vi et konsept som gjør at vi kan selge håndlagede luksussenger til priser som ofte ligger mer enn 50% under markedsprisen for tilsvarende senger. Vi har kuttet alle fordyrende mellomledd, slik at du slipper å betale for dyre butikklokaler, høye provisjoner til selgere og andre ting som ellers blir lagt til prisen når du kjøper en seng. Når du bestiller seng hos oss, håndbygger vi den ut fra dine ønsker. Når våre håndverkere er ferdige med å bygge sengen, kjører vi den direkte hjem til deg. Sengene våre er utviklet i samarbeid med Europas største sengetestsenter i Schweiz. I samarbeid med deres eksperter har vi valgt ut de beste materialene til sengene våre. Vi står inne for vår kvalitet og vårt håndverk. Derfor tilbyr vi også 100 dagers trygghetsgaranti på sengene våre. Det betyr ganske enkelt at du har 100 dager til å forsikre deg om at du sover godt i den nye sengen din. Og skulle det vise seg at sengen ikke lever opp til forventningene dine, ja, da henter vi den, og så får du hele kjøpesummen tilbake. I de 100 dagene tilbyr vi også om å skifte fastheten i sengen, hvis du ønsker en fastere eller mykere madrass. Og det gjør vi selvfølgelig helt uten ekstra kostnad for deg. Har du spørsmål, er du alltid velkommen til å kontakte oss. Våre sengerådgivere sitter klar til å hjelpe, både på telefon og på chat.